Hjertelig velkommen til V75-året 2017. Det starter her i Skien, i Grenland, i Telemark, på Klosterskogen travbane, 800 meters banen som kjent for å ha siste indre. Vi har noen store favoritter. Den største, den kommer ut i V75-7 i form av nummer 15, Emir Labros, som Magnus Tein Gunnarsen kusker. Den nest største, den støter vi på her i V75-1. 7 Alsaker Piril. Hjemmehesten har sammen med Vidar Hop en solid vinnersjans, skal vi tro spillerne. Ola Slottsven, han gir det løpet. Og der slipper bilen feltet. Rask ut er nummer 1 Lille Ronja Galopp for nummer 2 Myreng Jerker. Utenfra kommer 3 Finnskog-sjefen og 4 Jervse Ole som nå slåss om teten. 4 Jervse Ole aller raskest går til tet foran 3 Finnskog-sjefen. Vi har en fin start for 7 Alsaker Piril som jobber seg fremover opp i annen utvendig bak nummer 3 Finnskog-sjefen. Fram innvendig 1 Lille Ronja med nummer 9 Rindekvikken og 5 Lex Lodny i rygg. Samtidig som Heike Kulblik knaller til der fremme vil til tet med 3 Finnskog-sjefen og kommer dit. Nummer 3 Finnskog-sjefen kjørte 400 meter på 23,3 når nummer 7 Alsaker Piril er på gang. Og to runder fra mål er Vidar Hop sulten på tet og kommer vel etter hvert dit nå med nummer 7 Alsaker Piril. Alsaker Piril i front foran 3 Finnskog-sjefen, 4 Jervsole med som tredje på innerspor, 4. innvendig eller Lille Ronja. 50 innvendig 9 Rindekvikken, fremst i anspor 8 Boklig Vind. Andre par utvendig for 5 Lex Lodny, som følges av 6 Tord Viking, 20 meter ned til nummer 2 Myreng Jerker. 7 Alsaker Piril på vei opp til 800 meter og har kommet dit på 1.25,8. Har to lengder ned til 3 Finnskog-sjefen, 4 Jervse Ole tredje innvendig. Først i anspor 8 Boklig Vind, andre par utvendig 5 Lex Lodny. Fjerde innvendig 1 Lille Ronja, 50 innvendig på 9 Rindekvikken, tredje utvendig 6 Tord Viking, så en 4-5 lengder ned til nummer 2 Myreng Jerker. 1000 meter igjen å trave av den innledende V75-avdelingen, så leder nummer 7 Alsaker Piril. I rygg på lederen 3 Finnskog-sjefen. Først i anspor 8 Boklig Vind, andre par utvendig 5 Lex Lodny, tredje utvendig 6 Tord Viking, innvendig tredje 4 Jervse Ole fulgt av nummer 1 Lille Ronja. Deretter 9 Rindekvikken opp som avslutter kommer nummer 2 Myreng Jerker når runden gjenstår til mål. 7 Alsaker Piril med en lengdesledelse, 8 Boklig Vind hele tiden i dødens. 3 Finnskog-sjefen sitter i ryggleder, tredje innvendig 4 Jervse Ole, andre par utvendig nummer 5 Lex Lodny. Tredje utvendig 6 Tord Viking. Myreng Jerker sliter litt på svingene. Fjerde innvendig 1 Lille Ronja fullt av 9 Rindekvikken og nummer 2 Myreng Jerker. Nedover den siste langsiden så er 6 Tord Viking utsolgt. Det er nummer 7 Alsaker Piril som fortsatt er lett gående i front nå på vei opp mot den siste svingen. 1600 meter på 26,9. Her er 7 Alsaker Piril. Foran 8 Boklig Vind i anspor, 3 Finnskog-sjefen i ryggleder, 4 Jervse Ole tredje innvendig fan utvendig på nummer 5 Lex Lodny. Fulgt av nummer 1 Lille Ronja her i utgangen av den siste svingen. Her kommer nummer 7 Alsaker Piril og Vidar Hop i ledelse til i oppløpet. 7 Alsaker Piril fortsetter 3 Finnskog-sjefen som kommer på open stretch. Lenger ut kommer nummer 5 Lex Lodny, deretter 8 Boklig Vind, 1 Lille Ronja, 4 Jervse Ole. Suveren der fremme, 7 Alsaker Piril. Arthur Bø, Vidar Hop, 7 Alsaker Piril opp andre med fint avsluttende 5 Lex Lodny, så 3 Finnskog-sjefen. Han slo nesten Teknodim på Forus før jul. Han slo Lomebrage på Momarken mellom jul og nyttår. Og nå vinner han på hjemmebane, noe han faktisk ikke har gjort siden mars 2012. Kan vi snakke om superform, Vidar Hop? Ja, han har veldig, veldig fin form for dagen også. Og han sto jo helt riktig til grunnlagsmessig også i dag. Og litt spor litt langt ute, men det løste seg helt perfekt, akkurat sånn som jeg egentlig hadde håpet på. Det er lenge siden han har vunnet såpass lett som han gjorde i dag. En fantastisk start på året også for deg. Ja, det har vært veldig bra. Veldig fornøyd. Gratulerer. Takk for det.
Der slipper bilen i vei. Feltet utenfra kommer nummer tre, Lord Bexley. Utenfra kommer også her nummer fem, Jules. Lenger ut i banen, nummer sju, Saint-Michel Decoy. Kjøring i kampen om posisjon. Jules trykker på, men det er tre Lord Bexley som har tatt hånd om teten. Ned i tredje innvendig med Jules i rygg på lederen igjen. Beaks, Mr. Toby fram i anspor. Kommer nummer sju, Saint-Michel Decoy. Andre par utvendig innledes av nummer to, Bale MB. Vi har med tredje utvendig CC Queen Weber, samtidig som nummer sju, Saint-Michel Decoy, går opp til tete. 400 meter, 15-1 med sju, Saint-Michel Decoy. Fram utvendig to, Bale MB, rygg på lederen tre, Lord Bexley, tredje innvendig på nummer en, Beaks, Mr. Toby. I køen galopperer åtte Arn, samtidig som nummer to, Bale MB, er på vei mot tet på den bortre langsiden. Sju, Saint-Michel Decoy, ryggleder. Tre, Lord Bexley, tredje innvendig. Fjerde innvendig igjen, Beaks, Mr. Toby. Femte innvendig på nummer fem, Jules. Sjette innvendig seks, Yankee Frezell. Det er nummer... Vi har nummer 9, CC Queen Weber, som først i anspor, han utvendig 10, Talk That Talk, 800 meter, 16 blank. Ro over feltet nå når vi kommer og har underkant av 1000 meter igjen å trave. Det er med ledelse for nummer 2, Bale MB, foran 7, Saint-Michel Decoy. Først i anspor, 9, CC Queen Weber, andre utvendig 10, Talk That Talk, tredje utvendig 1, Bix, Mr. Toby, fjerde utvendig 11, Support Kindness, tredje innvendig 3, Lord Bexley, fjerde innvendig på nummer 4, Sita Baggy. Bak Sita Baggy sitter nummer 5, Jules, avslutter på innerspor, gjør 6, Yankee Frezell, 1200 meter, 17,2, og det er med nummer 2, Bale MB. To Bale MB nedover den siste langsiden foran 7, Saint-Michel Decoy, med som tredje 3, Lord Bexley, som utvendig har 9, CC Queen Weber, han utvendig 10, Talk That Talk, fra køen kommer nummer 11, Support Kindness. De er på vei opp mot den siste svingen med føring nummer 2, Bale MB, foran nummer 7, Saint-Michel Decoy, med som tredje 3, Lord Bexley. Deretter finner vi også nummer 1, nummer 4, Sita Baggy. Nummer 2, Bale MB, har stukket der fremme, har en 2-3 lengder ned til 7, Saint-Michel Decoy, som kommer på siste indre. 2, Bale MB, fortsatt med en 2-3 lengder ned til 7, Saint-Michel Decoy, Tengsareid og Morten Juhl her i V75-2, overlegende nummer 2, Bale MB vinner foran 7, Saint-Michel Decoy, mellom hester opp på tredje, nummer 5, Jules. Og bilen slipper feltet igjen. Torpa Nora rask fra start, og så er hun litt høyt oppe og må passes inn mot svingen. Da kommer fem Frivoldborken farene. Frivoldborken med støkurs mot tett, godt i gang opp til Kringland, traven opp som anest. Fem Frivoldborken tar opp der fremme. Det betyr rett frem for å overta for nummer 8 Kringland traven. Galopper det vært for fire Lille Troll. 8 Kringland-traven på vei til tet foran 5 Frivoldborken ut av den første svingen. Med som tredje på innerspor 1 Torpa Nora, fjerde innvendig har 9 Ville Teddy. Fremst i andre sporet, der har vi nummer 6 Pøylefanten. Fram via tredje spor 7 Bråtnes Fax, andre par utvendig på nummer 3 Rolf Martin, så galopperer Bråtnes Fax. 400 meter, 29,5, tredje utvendig på 2 Demrosvarten, fjerde utvendig sitter nummer 10 Berte Viking, fulgt av nummer 11 Vildensky. Ned igjen i tredje spor utenfor disse har vi nummer 7 Bråtnes Fax, mens 4 Lille Troll har oppnådd kontakt. Vi har femte par innvendig 12 Bjønnum Jerven, fram innvendig sist 4 Lille Troll. Nummer 8 Kringeland traven i front foran 5 Frivoldborken, 1 Torpa Nora tredje på innerspor, utvendig traver 6 Pøylefanten. Andre par utvendig nummer 3 Rolf Martin. Torpa Nora tredje innvendig, fjerde innvendig 9 Ville Teddy. Tredje utvendig 2 Demrosvarten, 800 meter 29,8. Femte innvendig 12 Bjønnum Jerven. Ro over feltet relativt. Tiberte Viking sitter i fjerde par utvendig.
Galopper det vært for 11 Vilden Sky. Fortsatt 8 Kringeland-traven der fremme, nummer 6 på elefanten av lengden. Fram 5 Frivoldborken, ryggleder 1 Torpa Nora, tredje innvendig. Annen utvendig 3 Rolf Martin, tredje utvendig på nummer 2 Damrosvarten. Fjerde utvendig sitter nummer 10 Berthe Viking, 1200 meter, 29,8. Fjerde innvendig 9 Viltedi, femte innvendig 12 Bjønum Jerven. Avslutter i anspor de 4 Lille Troll, og så får også 7 Bråtnes Faxkontakt når de går ut mot den siste siden. Og det er med nummer 8 Kringeland-traven i front foran nummer 5 Frivoldborken, hele tiden 6 Pøylefanten i utvendig posisjon, andre par utvendig 3 Rolf Martin, tredje utvendig 2 Damrosvarten, innvendig 3 1 Torpa Nora, fjerde innvendig 9 Viltedi, femte innvendig 12 Bjønnum Jerven. Deretter følger nummer 10 Berthe Viking sammen med 4 Lille Troll, 7 Bråtnes Fax. 1600 meter, 29,6, kjører jevnt 29-tempo. Nummer 3, Rolf Martin, klar til angrep inn i den siste svingen, hvor nummer 8, Kringeland-traven, er i teten. 8, Kringeland-traven foran nummer 6, Pøylefanten, klar til angrep. 3, Rolf Martin, klar til angrep. Også 5, Frivoldborken, som setter ut til å få siste indre. Inn på oppløpet med nummer 8, Kringeland-traven, klar til angrep. Så kommer Frivoldborken ut et spor. Det er nummer 8, Kringeland-traven. Det er 5, Frivoldborken. Det er Grimstad-hestene som gjør opp. Det er nummer 8, Kringeland-traven. Så kommer nummer 5, Frivoldborken nærmere og nærmere. Det er 5 Frivoldborken som har overtatt. Det går veien for Margrethe Nilsen og Stein Larsensdal Frivold. Nummer 5 Frivoldborken, Dag Sveinung Dalen, foran 8 Kringeland Traven, 6 Pøylefanten. Bilen forlater feltet innvendig med nummer 1 Night Classic 2 Don Wins er på utsiden, så galopperer Night Classic 2 Don Wins veldig rask, er på vei til tet ned i ryggen med nummer 3 Madagaskar. Kommer det her rundt den første svingen i drøye sporet, nummer 8 Princess Blue med det mester 4 Pys Tannic E. Need Voice innleder som tredje på innerspor, fjerde innvendig 10 Rock the Boat. I sporene kommer nummer 6 Linz Tannic. Men det er føring for nummer 2 Don Wins, som straks får selskap av nummer 6 Linz Tannic. Vi har en 400 meter på 1.17,1 når 6 Linz Tannic er frem i døden, sa han utvendig da for nummer 8 Princess Blue. Tredje utvendig har 4 Pius Tannic E. Fjerde utvendig 11 Norwegian Pine, som er frisk, fulgt av nummer 5 Dair Tariel. Nummer 1 Night Classic er disket, galopper det vært for 7 Needed Time. T-Rock the Boat sitter i fjerde innvendig, femte innvendig på nummer 12 Giant Dreams. På den bortre langsiden så leder nummer 2 Don Wins foran 3 Madagaskar. Need the Voice, tredje på innerspor. Det er 6 Linz Tannic som er i dødens. Andre par utvendig 8 Princess Blue, tredje utvendig 4 Pius Tannic E. 800 meter dempet til 20,2. Utvendig fjerde nummer 11 Norwegian Pine, fulgt av nummer 5 Dair Tariel. Så har vi innvendig 12 Die Giant Dreams, som følges igjen av 7 Needed Time. Vi skal opp til ny passering 1200 meter og fram til passeringen rundt igjen 1200 meter på 20,8. Torborg leder med 2 Don Wins, og det er en runde igjen til mål. I rygg på lederen 3 Madagaskar, først i anspor 6 Linz Tannic. Tredje innvendig 9 The Voice, andre par utvendig 8 Princess Blue. Tredje utvendig har nummer 4 Pius Tannic E. Fjerde utvendig 11 Norwegian Pine, femte utvendig 5 Dahir Tariel, tredje innvendig 9 The Voice, fjerde innvendig 10 Rock the Boat, som følges av nummer 12 Giant Dreams, siste par innvendig 7 Needed Time. Da kommer angriperne anført av nummer 11 Norwegian Pine fra køen. Da skrur han også opp igjen tempo Torborg med nummer 2 Don Wins, som er på vei opp mot den siste svingen. I rygg på lederen 3 Madagaskar trekker seg, gjør 6 Linz Tannic, fram i sporen i fin fart nummer 11 Norwegian Pine sammen med 4 Pius Tannic E. De kommer her i utgangen av svingen med en lengdesledelse 2 Don Wins. 2 Don Wins på sist indre 3 Madagaskar ut i banen 11 Norwegian Pine 4 Pius Tannic E. Men det er fortsatt nummer 2 Don Wins. Nummer 2 Don Wins fortsatt med et klart grep. 2 Don Wins Caroline Kroghansen og Thor Borg. 2 Don Wins foran 4 Pius Tannic E. 3. til 9 The Voice.
pizzabakerens løp i hoppekøppen. Vi kom i gang. Det kjøres i kampen om posisjonen inn mot den første svingen. Kjapp ut er seks Borestjerna. Gått med også nummer to Hofsfrøya inn i den første svingen, utvendig fem Håvåga. Deretter innvendig tredje nummer en Sundbysøs, innvendig fjerde nummer åtte Kongsstjerna. Fulgt av nummer ni Trøhera, tretten Ingrid Mari. Vi kommer fram til første passering. Skal ha etter hvert to runder igjen til mål. Første 400 meter, 32,3 med nummer 6 Borestjerna i front. Lederyggen 2 Frøya, tredje innvendig en Sundbysøs. Først i anspor har vel vi nå fått hvert øyeblikk på nummer 7 Bjøre Lydia. Blir det, ja, så god bryter Bjøre Lydia ut. Vi har først i anspor da 5 Håvåga, andre par utvendig 3 Hommehera. Tredje spor utenfor disse, nummer 12 Tyriga. Frem til innvendig 15 i Trøhera, som følges av 13 Ingrid Mari og nummer 15 Villita. Lengre bak ser vi nummer 10 til den 11 Kjappetinna. Det er 14 og nei som er avsluttet. 800 meter 29,7 med Magnus Tein Gunnarsen, 6 Borestjerna i føringen. Litt tåke over klosterarenaen i øyeblikket. Det gjenstår 1200 meter. Hun har fått en 2-3 lengder, 6 Borestjerna. Som følges av to Hofsfrøya, 1 Sundbysøs. 5 Håvåga. Vi kommer opp til ny passering med nummer 6 Borestjerna. Fortsatt i føring, 29,1 1200 meter når det er en runde igjen til mål. Har en 2-3 lengde fortsatt til to Hofsfrøya, som har noen lengder 1-1 Sundbysøs. Fram utvendig kommer nummer 4 Brenneblissi. Innvendig 4. 8 Kongsstjerna. Andre par utvendig på 5 Håvåga. Tredje utvendig nå 15 Villita. Villita som følges av 11 Kjappetinna. I sporene nummer 3 Hommehera, men langt fram til 6 Borestjerna, som har en 10-12 til to Hofsfrøya. Nedover den siste siden igjen Sundbysøs er tredje. Fjerde bak den 8 Kongsstjerna, som utvendig av 4 Brenneblissi. Da har nummer 9 Trøhera skaffet seg åpning og kommet seg løs i annen utvendig. På vei opp mot den siste svingen, fortsatt i noen lengders ledelse. Nummer 6 Borestjerna, 2 Hofsfrøya tar opp jakten der til 4 Brenneblissi. Så har vi igjen Sundbysøs og nummer 9 Trøhera. Gjennom den siste svingen Borestjerna, hun får nå selskap der framme. Brenneblissi er med, Hofsfrøya er med, og ikke minst også ni Trøhera, som for alvor har meldt seg på i seierskampen. Hun kommer bakfra nå i fin fart, nummer 9 Trøhera. 6 Borestjerna ut i oppløpet, deretter følger 4 Brenneblissi, 2 Hofsfrøya og ut i banen i Trøhera. Da kommer de jo ut av tåkehavet og nedover mot mål, så er det en hest i banen. Det er nummer 9 Trøhera som har forlått alt og alle. Simen Bjørbæk Jessen totalt sikkert blir det for 9 Trøhera som vinner foran 4 Brenneblissi. Gjemt om tredje mellom 11 Kjappetinna, 6 Borestjerna. Og der kom vi i gang. Innvendig nummer 1 Aros Line som skyter fart. Og kom galoppen for Aros Line. Da har to Larry tatt initiativ inn mot den første svingen. 4 fra Skati BR kommer fram på utsiden. Lenger ut 5 Wannabe Butcher. Enda lenger ut kommer 6 Among Hastrup. Det tas opp med nummer 8 X på BR. Among Hastrup fortsetter frammarsjen mot ledende nummer 2 Larry. Imellom går da også nummer 4 fra Skati BR, og det blir en kamp der framme nå. Fra Skati BR til tet med nummer 6 Among Hastrup dundrende på utsiden. 11-9 400 meter, og da er Herman Tvedt i tet. 200 igjen med 6 Among Hastrup. I rygg på lederen 4 fra Skati BR med som tredjeste 2 Larry. Fjerde bak den er 5 Wannabe Butcher. 50 innvendig 11 Valentino. Valentino som følges av nummer 3 Key to Candy. Fram via anspor kommer nummer 7 Spenda Spirit. Deretter har vi nummer 12 First Farming.
800 meter, 15,5, da er Hopp på gang med nummer 8, Expo BR, kommer til å plassere hesten på utsiden. Så kommer også nummer 1, Aros Line, tilbake. Startgaloperte Aros Line, men kommer nå via tredje spor opp utenfor lederparet. 6, Among Hastrup og nummer 8, Expo BR. I rygg på lederen sitter nummer 4, Fraska til BR. Innvendig tredje 2, Larry. Da er en Aros Line fremme som første hest i hans spor. Tredje utvendig 7, Spenda Spirit. Fjerde utvendig 12, First Farming. Femte utvendig 11, Valentino, da går 12 First Farming, runden fra mål 1200 meter, 15,7. I en runde igjen så har nummer 6, Among Hastrup Teten. I rygg på lederen 4 fra Skati BR, utvendig har vi en Aros Line. Lenger ut nummer 12, First Farming, andre par utvendig for 8 Expo BR. Tredje innvendig der sitter fortsatt 2 Larry. Verter utvendig 7 Spenda Spirit, fullt av 11 Valentino, så har vi innvendig 9 Aragorn Vib. Nedover den siste borte langsiden så gir 12 First Farming opp. Det er 6 Among Hastrup som er på vei opp mot den siste svingen fra køen. Skyter 11 Valentino fart. Det er 2 lengders ledelse for 6 Among Hastrup inn i den siste svingen. 8 Expo BR prøver trappjakten. Sliten tredje er nummer 1 Aros Line, fullt av nummer 8, Expo BR, men i klare ledelse kommer her Herman Tvedt med 6 Among Hastrup. Flere lengder foran 4 fra Skati BR. Tidlig på oppløpet der etter 1 Aros Line som holder skansen så langt bak fra 8, Expo BR. 9 Aragorn Vib, men ensom der fram er nummer 6 Among Hastrup sammen med Herman Tvedt. Nummer 6 Among Hastrup, selv om nummer 4 fra Skati BR kom litt til slutt. Tredjeplassen den går til 1 Aros Line som holdt bra. Runde i S-box, Steyløp som avslutter V75 innom galoppen var en. Det er US taper en 6-7 lengder. Inn mot svingen så har 4 Etna BR tatt plass i front. Etna BR inn i den første svingen. 5 Bleeding Heart får en veldig fin start. Og kommer opp gjennom den første svingen bakfra 6 Larger Than Life. Ut av den første svingen, ut av takt nummer 3 litt BR. 5 Bleeding Heart kommer utenfra. Og er allerede i tet. Det var litt av en start for den vanligvis slow-startende nummer 5, Bleeding Heart. 3 runder igjen til mål foran 4 Etna BR. 400 meter 22-2. Tredje innvendig nummer 6, Larger Than Life. Først i anspor 12, Hello Again. Andre par utvendig for nummer 1, Day US. Tredje utvendig har 11, JC Superstar. Fjerde, Hest i anspor nummer 10, Hot Vacation H. Følges av nummer 15, Emir Labrous. 13, No Less Than Perfect. Fjerde innvendig 2, Polar Rocky. Deretter har vi innvendig 15, nummer 7, My Dream Come True. Fullt av 8, Las Labero. 800 meter på 20 blank. Hele tiden med nummer 5, Bleeding Heart i teten. Bleeding Heart som har 2000 meter igjen til mål. Leder han her foran 4, Etna BR med som tredje er nummer 6, Larger Than Life. Galopp for nummer 1, The US. Fjerde på innerspor 2, Polar Rocky. Femte innvendig på nummer 7, My Dream Come True, som utvendig har 12, Hello Again. Andre par utvendig på nummer 11, JC Superstar, samtidig som nummer 15, Emir Labrosse, har startet sitt avansement. Utvendig tredje har vi nummer 10, Hot Vacation H, følges av 13, No Less Than Perfect. Femte innvendig 7, My Dream Come True, fulgt av nummer 8, Las Labero, Need The Secret, Life og 14, Gary Hoist, avslutter gjør nummer 1, Day US. Nummer 5, Bleeding Heart, 1600 meter, 19 blank, leder han foran 4, Etna BR. Vandrer virendere i drøye spor, gjør 15 Emir Labros, som fortsatt har 30 meter fram til 5 Bleeding Heart når det gjenstår ca. 1000 igjen til mål. Nummer 5 Bleeding Heart foran 4 Etna BR med som tredje, 6 Larger Than Life opp i utvendig posisjon, Dødenstad for 15 Emir Labros. Deretter har vi nummer 7 My Dream Come True.
2000 meter, et 18,7 ut i anspor da, med nummer 6, Larger Than Life, tredje innvendig, to Polar Rock, i andre utvendig, fem, Mir Labrose, tredje utvendig for nummer 7, My Dream Come True, har innvendig 8, Lasse Labero, deretter i femte innvendig 14, Gary Hoist, fullt av en Day US, utvendig fjerde nummer 9, The Secret Light, fullt av 10, Hot Vacation, H13, No Less Than Perfect. Nedover den siste langsiden med nummer 5, Bleeding Heart, IT-ten har en lengde ned til 6, Larger Than Life, andre utvendig, femte, Emir Labrose, deretter har vi innvendig 4, Etna B er fullt av 2, Polar Rocky, der er også mellomester i 7, My Dream Come True, inn i den siste svingen med nummer 5, Bleeding Heart, full fart nå på forestillingen, lengden foran 6, Larger Than Life, til nytt angrep kommer også 15, Emir Labrose, i utgangen av den siste svingen, 5, Bleeding Heart, 6, Larger Than Life, 15, Emir Labrose kjemper om seieren, innvendig 5, Bleeding Heart, på utsiden nummer 6, Larger Than Life, langt der ute 15, Emir Labrose, mellom hester med grepet nummer 6, Larger Than Life, 6, Larger Than Life, Kato Antonsen foran 5, Bleeding Heart, 15, Emir Labrose. Årets første V75-dag er over. Alsaker Piril imponerte i V75. En familiehesten, Larger Than Life, imponerte i V75-7. Allerede til onsdag er vi på plass på Bjerke. Følg oss på hashtag V76 fra klokken 17.30 på gjensyn.